ble kjent gjennom Idol, men dukket opp på Bylarm i år. Så hva likhetene mellom Bylarm og Idol? Artistene velges ut av en jury, spiller show live og får kanskje platekontrakt. Den største forskjellen? Disse. Velkommen til Marion Ravn og Margit Berger. Takk. Marion, det 10 år i dag siden verden for første gang fikk se Idol, og da var det jo engelske pop-idol. Men hva har Idol gjort med norsk musikk? Jeg føler at det har gjort mye, at det har skapt nye norske artister. Jeg føler at norske ungdommen sitter på rommet hjemme og føler at det lov å drømme og tro på seg selv. At det forhåpentligvis har gjort at flere har kommet ut. At man ser det også på listene, at det flere norske artister på listene. Mm. For deg, Margaret, ga Idol deg muligheten til å drømme og komme deg fram? Ja, absolutt. Det er jo vanskelig å tenke på hvor jeg ville ha vært uten Idol. Det vet jeg ikke. Men for deg, Margaret, var det viktig å være med på Bylarm for å, som en del av det, å bli kvitt Idol-stempelet? Jeg vil si at Idol, altså nå er det 7 år siden jeg var med på Idol. Og jeg sitter jo her og prater med deg om det nå. Og jeg blir hele tiden konfrontert med det at jeg har vært med på Idol. Jeg har kanskje kjempet litt imot det til tider. Men jeg tror at det handler litt om å akseptere hvor du kom fram hen. Men også for dem som melder seg på, så tror jeg også det er viktig å vite at det å ta den snarveien, da, som man kanskje kan kalle det, har en viss pris. Du må forholde deg til måten du kom fram på, da. Ja, for Marion, det er jo sånn at artisterne som er med på Idol får jo veldig masse oppmerksomhet. Men hvordan opplever du de som er tett på de? Er de litt mer reality-deltagere, opptatt av kjendiseriet enn selve artistkarrieren? Det er alltid noen som har meldt seg på for å bli kjendis. Jeg merket det litt i fjor, at de tror det er så lett. De skal liksom bare melde seg på Idol og bli superstjerne over natten, og de skal ikke jobbe noe for det. Og det er noen av de, men de ryker fort ut, altså, for du må jobbe hardt for å gjøre det bra i Idol også. Bylarm har jo gitt oss, eller i hvert fall vært delaktig i karrierene til blant annet Big Bang og Briskeby og Thomas Dybdahl, mens Idol har gitt oss Kurt Nilsen og Tone Damli Aaberg og Margaret Berger. Altså, hvem er det som skal gi oss de norske popstjernene i fremtiden? Jeg kunne egentlig skjedd for meg et nytt konsept. Jeg savner et band-idol. Mm. Kanskje det hadde vært noe. Men hva tror du får ut av Idol i år da, Marion? Jeg håper på en skikkelig bra artist som både spiller instrumenter og skriver og kan vare lenger slik Kurt gjør. Uansett, lykke til dere begge to. Og takk for at dere kom, Marion og Margaret. Som